Nå skal jeg vise dere hva jeg har fått julegave i 2014. Og som mor og far har jeg fått en engel, pluss sjokolade og penger. Hos Colette og Jon har jeg fått 2 bilderammer pluss vin. Som Marie i Kanada har jeg fått et shotglass. En Essie-neggelak. Som er ballet slippers. Jeg har også fått godteri. Og i tillegg har jeg fått en vippa. Så bestemor og bestefar har jeg fått en heimestrek og lester. I tillegg til penger. Søskenbarnet mitt har jeg fått en hekla ku. Med et hjerte på. Og sjokka. To negler. En liten lyse av en mørskar. Og en øyenskygge. Dette er en øyenskygge til grønne øyne. Og slære grønne øyne, så passer det perfekt. Bak her så står det hvor du skal legge det på øyet. Så Solveig har jeg fått en boks der det står kos deg og spis så mye du vil. Oppi der fikk jeg en hel pose Twist. Men det er lenge siden jula, så nesten alt er borte. Så Kristine har jeg fått 3 øyenskygger. En blusher. En bronzer. 3 forskjellige sminkekoster. Og så har jeg fått et sengtrekk. Tanten min har jeg fått dusjkrem. En liten håndduk. Og en vinflaske. Så Marte har jeg fått en parfyme fra Kate Moss. I tillegg så har jeg fått en body lotion eller noe. Ja, body lotion fra samme Kate Moss. Så Siri og Martin har jeg fått 2 tightser. En flaske med Hot and Sweet tyske pepper. Og en melksjokolade. For de som har sett Frost, så er det melodien til Do You Wanna Be The Snowman. Kreativ. Hos en annen tante har jeg fått 2 par sokker. Så Camilla har jeg fått en body lotion. En kopp. Som det står god jul inni. Det var alle julegavene mine. Håper du likte det så, og gjerne kommenter.